en røff start på kunstnerlivet. Jeg hadde en lærer i tegning der som, og hun sa liksom rett ut bare, nei, du kommer aldri til å bli kunstner, for du er alt for opptatt av sminke og det vennene dine gjør. Ja, hun sa det. Men det er en lærerstrategi, men det, da husker jeg sånn, da jeg ble jo helt knust liksom, hylgrein og bare, nå har hun liksom ødelagt den ene planen jeg har liksom klart for meg. Men det gjorde jo bare, og det fungerte vel sikkert det hun hadde tenkt et eller annet sted, for det gjorde jo bare at jeg tenkte, jo, jeg skal faen meg bli kunstner, det har ikke du noe makt over på en måte, eller det vet ikke du, det skal jeg bli.